Dette er Stian. Han er singel og ønsker seg kjæreste. Han har bare ett problem, og det er sjekking. Alle de der smarte replikkene som kan dukke opp, de blir bare borte. Så han har sagt ja til å være med på et nytt TV-program, der vi skal finne den perfekte daten til Stian. Kjæreste, sånn hadde vært veldig fint. Det har ført oss til Mari. Det er mange situasjoner hvor det har vært hyggelig å ha en kjæreste. Moren min stresser litt mye med det. Stian tror han skal ut på en blind date på en fin restaurant med kamera til stede. Men det Stian ikke vet, er at det allerede er plassert ut skjulte kameraer på arbeidsplassen hans. I løpet av en uke skal Mari gå undercover som praktikant på jobben til Stian. Jeg skal også hjelpe Mari med flørtinga ved å gi henne ulike oppdrag. Ja, det var Stian. Og alt får vi med oss når Mari gjør sitt beste for å sjekke opp Stian. Mari, hvem er kjekkest da? Det er deg, Stian. Så da er spørsmålet, etter en uke sammen på jobb, blir det noe romantikk? Velkommen til Hemmelig kjærlighet. Straks musikk fra Jason Derulo og 2 Chainz, aller først nå Avicii. Jeg heter Stian, er 26 år gammel og jobber som programleder for morgenshowet på Energy. Så sitter vi rundt bordet her. Jeg er en blid og positiv kar. Sjelden sint. Prøver jeg å være aktiv og trene litt sånn innimellom uten å bli sånn helt helsefri. Så jeg er veldig fornøyd med sånn som jeg har det, og jeg er veldig fornøyd med meg selv. Men så hadde det alltid liksom vært hyggelig å møtte noe, da. Jeg har hatt kjæreste før, så jeg er ikke helt borte. Men hvis jeg liksom tenker at nå skal du flørtes, da bare låser alt seg. Så det er liksom utfordringen min. Klarer liksom ikke å snakke, tør ikke å gå bort. Kroppen låser deg litt, da, ikke sant? Så tør man ikke å liksom gå bort og bare si hei. Så det er pingler litt sånn ut, og det irriterer vettet av meg egentlig. Det er jo det at jeg blir redd for å få et avslag. Nå prøver jeg på en måte å forandre på det, men det er så vanskelig. Her inne i dette rommet her, så er jeg ganske trygg. Jeg er ingen her jeg skal forføre. Eller at det her hadde vært en date her. Det er noe helt annet. Men det er nettopp det som kommer til å skje med Stian. En date på arbeidsplassen. Sjefen hans, Anders, er min mullvarp. Slik at kameraene allerede er i gang med å filme Stian og kollegaene hans. De aner heller ingenting om hva som skjer. Jeg står i et gammelt TV-studio i etasjen over Radio Energy. Og her inne sitter resten av crewet, og vi har hengt opp masse skjulte kameraer som nå overvåker Stian og radioshowet hans. Riktig god morgen. Dette er Energy. 7:03. Hei og hå. Og her inne sitter også vår hemmelige sjekker. Her sitter Mari og overvåker Stian og gjengen. Jeg heter Mari, jeg er 22 år, og jeg jobber som videojournalist. Kjempebra! Sånn, da har jeg det. Jeg bruker nok ganske mye tid på jobb, men jeg er jo opptatt av et sosialt liv ved siden av. Jeg tror jeg er en ganske positiv person, ganske livlig. Hei, hei! Jeg er ikke en sånn date-jente, og det er jo noen som er sånn går ut på byen for å finne gutter, sant? Så går de inn i et lokal og så skammer de, og så er det sånn, ok, han og han skal jeg snakke med i kveld. Der er ikke jeg. Men jeg har jo som mål å bli en større dater. Det er derfor jeg er her nå. Ja, det her blir rett og slett veldig spennende. Hvordan virker han da? Han virker veldig hyggelig. Det er det som er fint, da. For han kunne jo drite seg skikkelig ut og vært kjempeekkel og uskjarmerende. Men selv når han satt der alene i sted, så er det eksemplarisk, vil jeg si. Du, skal han på date en uke her, da? Ja. I regi av TV-en her. Du har ikke hørt noe om henne? Jo, jeg har vært hos, nei, ikke om henne, men jeg har vært og spilt inn første. Satt liksom i 2 timer og ble dybd i intervjuet. Du hadde spurt om hva du var på jakt etter henne? Nei, alt om meg. Størrelse på pupper har ingenting å si. Mer sånn... Nei, det kan jeg ikke si. Nei. Men hva tenker du om det? Det blir kult, det. Ja. Nå snakker de om at han skal være med på det showet. Hey, hvis du knuller, kan du. Du må jo knulle henne, da. Men du må jo prøve å ligge med henne etterpå. Det er jo lettest. Det må jeg ikke. Vi får se hvordan det går. Hva er taktikken din for å få ham på kroken, da?
skal være snill og hyggelig og kul og pen. Ja, det er en ganske bra taktikk da. Ja. Jeg dater jo ekstremt lite, og nå skal plutselig date i en hel uke, og så skal han ikke vite det. Og, det blir veldig spennende. Tiden er kommet, og jeg sender inn Mari som den nye praktikanten Stian skal ha ansvaret for denne uka. Der er Mari! FN, så er det Energy. Dette er Mari, praktikanten her. Og hilse. Hallo. Mari, hyggelig. Hei. Hei, Stian. Mari. Hei, velkommen. Hyggelig. Hei. Marte. Mari. Ja, du er blid, da. Mari. Bra, bra første inntrykk. Det var jo selvfølgelig skummelt å komme inn der og vite at det dere gjør nå, det blir filmet. Og jeg har på meg en mikrofon. Vi kan henge av jakken din bare her, tenker jeg. Ja. Får du be? Skal jeg ta det. Takk. En gentleman. Ja, han er det. Ja. Jeg har hørt på sendingen. Jeg vet alt om din nupp. Det er noe av det rareste jeg noen gang har hørt på radio. Jeg må snakke med... Er alle her sånn? Nei, heldig, det er bare han. Ja, ok. Det er bare han. Aldri klippt. Aldri klippt. Det har ikke vært i nærheten av saks. Mitt første inntrykk av Stian er at han var veldig, så veldig søt. Ut, og vi virker veldig hyggelig. Ok, da setter vi i gang. Har dere alle hilst på Mari? Så kan du fortelle litt om deg selv. Mm-hmm. Ja, skal jeg reise meg opp? Ja. Jeg heter Mari Reisjø, akkurat ferdig journalist fra Volda. Så kommer jeg fra en liten bygd i Buskerud, samme fylke som Stian. Det kan vi snakke mye om, for det er veldig kult. Kjempebra. Velkommen. Da er Mari vel plassert ved siden av Stian, og her har vi ingen tid å miste. Første oppdrag er at hun skal komme tett inn på Stian i løpet av arbeidsdagen. Og det er selvfølgelig bare der å være litt rundt hvis det er noen du er kule og vil stille en premie. Så jeg har fått syke 43 000 token gratis da. Hvordan skal man begynne å ta på noen? Det er første dagen, og skal jeg begynne å ta på han? Det er helt 100% unaturlig for meg. På app så er det røftelig 55 000 unike per uke, 668 822 uten Android som siste måte. Ja, egentlig. Men da jeg brukte den i Mexico, så er det litt sånn mål. På min jobb så er det ikke noe flirting i hele tatt. På jobben så er det, tenker jeg mer sånn, da er det kollegaer. Jeg er jo ikke innstilt på å flirte når jeg er på jobb selv. Så jeg skjønner han veldig godt med at man ikke tenker over at det er potensielle flirtepartnere på jobb. Så vi ser om han tenker over det da, hvis jeg tilnærmer meg han. Stian er kanskje ikke så vant til å ha nye damer så tett innpå seg. Men Mari gir ikke opp av den grunn. Hun ber heller Stian forklare mer om hvordan jobben fungerer. Så får vi se da, om hun klarer å fullføre oppdraget. Hva? Den store boken om morgenshowet, sa du? Det var artig at du spør, for nå er den oppe her. Du egentlig har en laserpenn og en powerpoint, men det får du. Ja, det er gøy. Ja. Det er så enkelt å sjekke opp gutter. Gi dem litt oppmerksomhet. Rett på. Ok, men her er det man liksom skal tenke. Ja, altså det er veldig mye. Altså først har du på en måte hva hele energy er da. Hvordan er verden? Skal jeg klare å ta på han uten at det skal være unaturlig? Og jeg prøver å sette meg nærmere, og jeg prøver å liksom, skulle ta han på skulderen eller noe, og så plutselig så er det så lang avstand mellom oss, og så står Marti imellom, og så kan jeg begynne å ta på han. Nå er hun dama veldig mye i veien, så Mari slipper liksom ikke helt til her. Hva er han man vil gifte seg med når det er krise? Ja, det er Petter du vil på en måte ha. Ja, du er han man vil gifte seg med, men ikke ligge med. Ja, det var godt formulert. Det kan en ny spalte. Hvem vil du lugget med? Lugget med, nå er det litt å si det. Ligge med, ja, Stian og Petter. Stian ligger, og det lugger. Ja, det var alt deg, Stian. Takk skal du ha. Jeg tar han på låret, sier vi har sex, men det er kjempelurt og charmerende og hyggelig gjort av den nye praktikanten. Til slutt klarte Mari å oppnå litt fysisk kontakt med Stian. Og nå ser det jommen meg ut som at anstrengelsen har lønt seg.
Jeg er enig, men jeg har aldri hørt radioresepsjonen på P3. Det tar skikkelig lang tid. Ja, jeg har kun hørt på podcasten. Jeg har aldri hørt én sending på radio. Så podcasten er fin. Men radioresepsjonen på podcasten er like bra som lydbok. Ja, helt enig. Jeg er fast på når jeg skal sove, ass. Ja. Jeg så hører på hver kveld jeg skal sove. Se, koser de seg. Det er den første jeg møter, så er det samme. Ja, jeg har den der, nettradioen, hvor det bare går kontinuerlig. Ja, ja den hadde jeg før. Da sovner jeg sånn, altså. Men nå klarer ikke jeg sove uten. Nei, ikke heller. Hvis jeg er med, skal vi ut. Ja, det er skikkelig hyggelig. Altså, jeg blir veldig sånn nysgjerrig på jenter når de er ivrige på praten, da. Så hvis man kommer i gang med en samtale, og liksom, kjemien er der, liksom man klarer å prate, og det flyter fint. For det er liksom den stemningen jeg er liksom ute etter, at det er, at det ikke er noe stress. Hei. Her er du, Mina. Det hellige rommet. Du, hvordan er det gått? Bra. Ja. Vi var jo blitt venner, han har jo blitt padderen min. Det er god stemning. Ja, nå har vi en sånn naturlig grunn til å snakke. Det er god stemning, altså. Han har ikke gitt uttrykk for at han er veldig interessert, men han er veldig hyggelig, men jeg tror han er veldig hyggelig over alle. Så jeg får bare vente på et tegn på om det er sånn good to go. Det var ikke det når jeg tok han på låret og sa jeg ville ligge med han. Det var ikke good to go. Det var for tidlig? Det var for tidlig. Ja. Det er dag 2, og det er på tide at Stian får øynene opp for Mari. Derfor blir oppdraget at hun skal flørte med han direkte under radiosendingen i dag. Det blir kjempegøy, og kanskje litt flaut. God morgen, god morgen. Eller vil si, er det en god morgen? Ja! Ja, det var deilig å høre. Da var det visst en god morgen. 6:45. Dette er Energy. Det er morgenshow på plass. Nå er sendingen i gang, og så er jeg spent på hvordan Mari kommer til å gjøre det i dag. Vi har litt for få mennesker her i studio, føler vi, til hvert tid. Så vi har fått inn en ekstra praktikant denne uken. Mari Reisjå, god morgen. God morgen. Hey. Nå er Mari på radioen. Du har vært her nå 2 dager. Yes. Hva er førsteinntrykket? Begynn med Marte. Marte tok meg imot veldig godt, da. Hyggelig jente. Stiana. Stian. Han har jo vist meg rundt her og lært meg opp. Så tar ansvar, takk skal du ha. Ja, ansvarsfull, jovial, god og snill gutte og morsom. Ja. Mari, hvem er kjekkest da? Hvem er kjekkest, Mari? Det er ikke kleint å spørre henne om det, siden alle sitter her. Det er fordi at han forventer at du skal si han. Ja, ja, nei, det er jo ikke det. Bare si han, så blir han så mutt og sinnet. Han liker ikke. Det er deg, Stian. Ah! In your face, Summer! Ja, nå skal vi spille litt musikk her. Det er bra! Radiodebut! Det var på tide. Radiodebut! Det likte han, vet du. Nå gjelder det å smi mens jernet er varmt. Så jeg sender Mari et nytt oppdrag. Denne gangen vil jeg at hun skal ta et bilde av Stian, sånn at alle kan legge merke til hva hun holder på med. Det er bra, Mari! Bipet ut. Ord fra lyden av kveldens episode. Den fotograferingen må alle ha fått med seg. Så jeg ber Mari om å komme opp til meg, slik at gjengen tror at de skal få litt alenetid i studio til å prate seg imellom. Eller når vi vinker sånn. Nå kommer de til å snakke om, Mari. Hun er jo helt oppsatt. Hun tok jo til med bilder av deg. Ja, ja, ja. Hun tok bilder av deg. Hun gjorde sånn her. Han satt med sombrero. Ja. Hei. Hva snakker de om meg? Sa de noe? Hørte det? Kom da, Kave! Ja, men Stian, det er perfekt. Hun hører på lydbok. Hun elsker radioresepsjonen. Og som Marte kommenterte, du har jo skjorten ned i buksene i dag. Ja, det har jeg aldri sett før. Du har aldri gjort det for meg. Har du pyntet det? Jeg er litt sjalu, faktisk. Jeg leste en sak på Min Mote i går. Driver og mobber han nå, da. Veldig på at du legger litt hand på han, at dere passer godt sammen. Har de sagt det? Ja, ja. Nei, høflig interessert. Nei. I faget. Hvorfor tar hun bare bilder av deg da, ikke av alle? Ja, for hvis jeg var keen på deg, så ville jeg sittet sånn i et studio med 6 andre. Nå er jeg så keen på deg. Ja, men Stian, du vet ikke. Du er helt fækka i det jævla trynet ditt. Ja, men jeg er menneskekjenner. Jeg ser det jo. Jeg gjør jo det, du er enig. Åh, ja.
Det er ganske tydelig at Mari nå begynner å gjøre et inntrykk på Stian. Og i kveld skal radiogjengen ut på karaokebar. Og det er jo et perfekt sted for Mari å vise nye sider av seg selv. Og kanskje synge en duett eller to sammen med Stian. Vi pleier å henge ganske mye på fritiden, faktisk. Og så er det veldig viktig for oss å gjøre ting utenfor kontoret også. Alt fra brettspill til karaoke og sånn. Alt skal prøves en gang. I had the time of my life. Det ser ut som Stian storkoser seg med karaoken. Men jeg vil jo også at han skal kose seg med Mari. Jeg sender Mari et nytt oppdrag. Nemlig å synge en romantisk kjærlighetsballade sammen med Stian. Well, Barbie, we're just getting started. Jeg og Stian har allerede en sang vi vil synge hvis dere ikke klarer å bestemme dere. Every night in my dreams I see you. I feel you. That is how I know you. Når det gjelder jenter jeg liker, så er det ekstremt snill og bli positiv. Så er det veldig mye sånn i blikk, og hun ser glad ut da. Veldig sånn smil. Smil er veldig viktig. Dette kunne jo ikke ha gått bedre, og festen fortsetter mens Mari og Stian ser ut til å komme nærmere og nærmere hverandre. Kan ikke det dra hjem og høre på lydbok sammen da? Jeg er det beste! Det er siste dag, og daten som Stian har ventet så spent på nærmer seg med stormskritt. Han vet fremdeles ingenting om hvem det er han skal møte. Og Mari prøver en siste gang å sjarmere. Hei, god morgen! Hva er dette for noe? Jeg må bare si en ting. Kjære Mari, du er praktikant her de to ukene hos oss. Og du har altså bakt og tatt med frokostmuffins i dag. Jeg smisker veldig mye. Men det er ikke gjennomskuebart det, altså. Men Stian? Ja, Marte? Jeg lurer på om du er nervøs for i kveld? Åh, kan du slutte å snakke om det? For Stian skal på blind date i dag. Nei da, så jeg skal på mitt livs første blind date i kveld. Det er helt riktig. Og på spørsmålet om jeg er nervøs. Ja, det vil jeg si. Men Stian har et råd til deg. Nei, vet du hva, jeg orker ikke. Jeg vil ikke ta råd fra Petter. Nei, men kan vi snakke litt om forventningen din, eller? Ja, jeg forventer jo selvfølgelig at det blir awkward i starten. Og at det blir butikk på slutten. Nei, det er ikke. Det er bare, det blir uansett en koselig kveld. Det store øyeblikket er kommet, og Stian er på plass på restauranten hvor blinddaten skal være. Hvordan kommer han til å reagere når Mari endelig forteller sannheten? Da jeg satt der og ventet, så var jeg ganske stresset, altså. Her oppdaget jeg min store frykt. Det var så jeg har aldri opplevd at kroppen har låst seg på den måten. Det er kjempetrist at man blir skikkelig, skikkelig skuffet. Hallo! Hei, Stian! Hei, du! Oi, har vi møtt hverandre før, eller? Det husker jeg ikke. Du! Hei! Kødder du? Jeg er ikke praktikant likevel, jeg. Er det? Herregud! Skal vi på date, eller? Fantastisk! Vi tar det i dag i stedet for i morgen. Det er så fantastisk. Heter du Maria?
Jeg heter Mari. Ja, det er riktig. Jeg har vært helt ærlig på alt annet enn praktikantdelen. Akkurat da Mari kom inn, så skjønte jeg egentlig ingenting. Jeg synes det var veldig tøft gjort av Mari. Synes det var bra, ja. Kan vi ikke ta en skål da, Mari? Jo. For vel utført oppdrag. Jo, takk. Det er så tøft gjort. Jeg kommer aldri til å komme over det. Det er hyggelig å endelig kunne si sannheten, da. Her ser det jo ut som ting går helt strålende, da. Hei, Stian. Mari. Hei. Jeg hører på den hver kveld jeg skal sove. Gjør du det? Det er deg, Stian. Hvordan gikk det her? Kjempebra. Det gikk veldig bra, altså. Overraskende bra til at jeg har lurt deg en uke. Ja, det funker tydeligvis, så det var en veldig bra icebreaker, og det fikk praten i gang, da. Hva skal du nå? Nå skal vi hjem og høre på lydbok, faktisk. Det skal vi komme igjen. Vi går og hører på lydbok. Kom da.